God morgen! God morgen! For en av de få gangene vi faktisk sier god morgen, så er det faktisk morgen. Klokka er 8:30. What? Neida. Det var faktisk, altså det var veldig tungt å stå opp akkurat i det jeg sto opp. Men så fort jeg kom meg i dusjen og sånn, så gikk det greit. Det må jeg bare, jeg må jo bare vende meg til det nå, for jeg må jo opp 7 hver mandag i 10 uker fremover. Unntatt, nei, det er ikke den ene som vi er borte da, selvfølgelig. Det blir litt vanskelig, ja. Men nå er jeg på vei til sykehuset altså, for å dra på min mystery hour. Jeg regner med at det har blitt noe kluss med dette ernæringsfysiolog-greiene. Jeg kan ikke tenke meg hva annet det kan være, for å være ærlig. Dere ser ikke Guro i det hele tatt, for det er noen skyggegreier her. Men sol er ute i dag! Så i dag så kan det virke som det ikke nødvendigvis blir veldig høstvær, altså det er bare 13 grader, men allikevel. Får du filmet den utrolig fine gaven, eller det er jo bare posen da? Ja. Utrolig fine posen! For jeg tok den ut av esken i går, for jeg måtte se på den. Ja, vi får forklare, for jeg og mamma nevnte, men vi sa ikke hva du hadde fått, for vi ville ikke ødelegge for deg. Jeg fikk en ordentlig fancy stavmikser av det som sånn firemotorsgave i går. Jeg hadde lagt ut på Facebook et eller annet om at jeg hadde funnet ut to ting, og det var at jeg trengte nytt verktøysett og ny stavmikser som hadde masse sånne rare greier til. Så nå har jeg fått en sånn ordentlig fancy stavmikser i stål, og han var kjempefin med masse forskjellig. Det var liksom både hei og hopp, holdt jeg på å si, med tilbehør til. Jeg tenkte at jeg skal vise den ordentlig fram når jeg kommer hjem også. Så dere får se den, for den var veldig fin. Det var en av de tingene jeg og mamma snakket om i går, skjønner du. For vi er litt bekymret for at han nå må toppe seg da i neste gang. Det blir vanskelig. Ja, precis. Han med tanke på at han har snakket om hva han har planer om når vi har vært sammen i 6 måneder, så han kommer til å toppe seg selv, så det er helt greit. Yes, det kan hende dere ser Guro mens jeg er inne på sykehuset. Jeg vet ikke hvor lang tid dette kommer til å ta en gang. Det er kanskje ikke nødvendig for deg å kjøre den sted. Jeg vet ikke. Altså, jeg gidder jo ikke å betale for parkeringen der hvis det er sånn at... Nei, sånn sett ja. Men du kan jo, hvis du slipper meg da, så kan vi ta, så kan jeg eventuelt sende en melding og si hva det er jeg skal, og så... Ja, for jeg venter litt til du vet om du skal inn, eller hva det er for noe. Ja, jeg regner med at jeg skal inn, altså, jeg kommer jo ikke til å komme dit, og så sier de litt sånn, nei, du har ikke time. Nei, nei, men at liksom... Jeg fikk jo melding. Ja da, men om du vet, liksom, ja, nei, jeg venter litt grann, og så kan du si ifra til meg hva det er du skal, og så kan jeg heller kjøre, og så sender du meg en melding når du er ferdig. Yes. Da ses vi på andre siden av The Mystery Hour, people. Plastic bag. Da var jeg ferdig på sykehuset. Det tok jo ikke lang tid. Jeg tror kanskje jeg var inne hos ernæringsfysiologen i 20 minutter. Så ja, det var ernæringsfysiologen jeg skulle til. Jeg regnet vel egentlig med det. De skulle på en måte da få tatt inn en time før startkurset begynner, sånn at jeg kunne få en kostplan som jeg kan vise dere litt senere. Guro har vært og hentet seg pakke. Guro skal være med i enda en Buzzador-kampanje med te. Lipton Rich Earl Grey. Kan jeg vise litt nærmere. Den teen her. Spennende. Jeg skal gi noen til mamma. Hun er jo glad i te. Ja, og så Helle er også veldig glad i te. Og det er det også. Everyone is drinking tea! Ja, så nei, da har jeg vært hos ernæringsfysiologen nå. Det ble litt krøll når jeg skulle betale, for hun i skranken fant ikke timen min. Hun registrerte meg når jeg kom, men hun fant ikke timen min igjen. Så hun var liksom sånn, ja, men da får jeg jo ikke tatt betaling. Og så sier hun til meg liksom at de sender regning
liksom hvis det skulle være noe. Jeg innså det i det jeg gikk, så, eller jeg innså det når jeg kom i bilen og vi hadde kjørt, men når jeg skulle gå så var det liksom sånn, ja, for du har jo en time 24. november, og så tenk, det er alt for tidlig om morgenen, folkens, til at hjernen min kan fungere 100%. Fretex har kanskje ikke åpnet enda, det. Lurer på nå, åpner ni. Kan vi sjekke? Ja. Så hjernen min registrerte ikke, for jeg tenkte, ja, ja, startkurset liksom, fordi at startkurset mitt varer ikke helt i november, for det første. Men det var det jeg tenkte, at ja, ja, det var startkurset, så jeg bare, ja, ja, det vet jeg, sier jeg jo. Men da, når jeg begynner å gå, så sier hun liksom, ja, for det er jo 18 måneders sjekken din. Og så registrerte, altså jeg hørte hva hun sa, jeg bare tenkte ikke noe over det. Og så ble jeg liksom sånn, ja, 18 måneder siden jeg begynte, men altså, kom igjen, Pia. Focus. Men det er jo da, hvorfor ikke hun har funnet timen min i dag, er jo for at hun har sett på Guro. Som jeg sier til Guro, at når hun er fast inventar på sykehuset, så har jeg nødt til å huske det at de har Guro også registrert. Så da får jeg, men da, de sender jo bare regning, det er jo ikke det at jeg liksom har stikket av fra regningen. Men jeg bare snakker om å absolutt ikke være med da. Altså, hallo! Det her er et klart tegn på at jeg må stå opp tidlig oftere, for jeg slutter å funke tydeligvis. Så jeg bare, ja, veldig greit. Hva gjør du? I'm behind the scenes. Of pictures! Da er det bare. Det har jeg jo hatt. En sånn Bosch før, sånn at jeg fikk jo den gamle, det her er sånn isknuser, tydeligvis. Kult. Så jeg fikk den fra den gamle, for den kan ikke han bruke på den nye han har. Så jeg fikk med den sånn at vi har en ekstra, for at den som jeg fikk, den hadde ikke den der metalltingen oppi der, da. Ok. Og så fikk jeg da en ekstra sånn her. Må ha en egen kurv til den her, da. Ja, for nå er det jo så, det er så mye som følger meg, så vi kan kvitte oss med noe annet, ikke sant? Fordi vi, for det første da, så er det liksom den her, som det er isknuser, og så er det den kutteren oppi der. Og så er det liksom det der, den der koppen som du kan bruke stavmikseren oppi. Ja. Og så er det jo da selve stavmikseren. Det var kul. Og den er sånn at jo hardere du presser, jo fortere går den. Ja, ok. Så det er ikke noe sånn, du bestemmer liksom hastigheten selv da. Og så er det jo en sånn til den der. Og så er det den her. Med liksom kutter. Så er det selve stavmikseren, og den er i metall, og det er mye bedre enn plastikk, sa det. Så da har den kjøpt det, og så er det da vispen. Kult! Så se på alt det her! Holy moly! Siste vloggen til Kine! Jeg har seriøst nå vært oppe i 4 timer, og klokka er bare 11. Er det andre enn meg som er trøtt? Fordi du har vært oppe tidligere, så skal vi andre være trøtt. Så nå sitter jeg og drikker teen som Guro skal ha sånn Buzzador-kampanje på. Den var faktisk veldig, veldig god. Jeg pleier egentlig om å ha melk i teen, men den her tenkte jeg faktisk ikke det på. Så nå sitter vi egentlig bare og daffer litt, og så bør vi begynne å gjøre noe snart. Vi skal snart, ikke snart, om, ja, en kanskje en 3 timer så skal vi møte Maria og Mari for å spise lunsj, og så kommer jo selvfølgelig Kine hit i kveld. Da er det mye som skal filmes, og vi skal kose oss og ha det veldig koselig. Jeg må blant annet ut og kjøpe babymat, for Guro og Kine skal skal filme blindfolded baby food challenge, jeg vet ikke hva den heter det. Men jeg merker jeg er litt sånn nervøs, for Kina har litt sånn matallergi, så jeg er litt redd på at jeg skal få gift henne. Kroppen blir mye bildet.
Vi må gratulere Charlotte med dagen i dag. Hun har bursdag. Så gratulerer så mye med dagen. Håper du hadde en veldig, veldig fin dag, og at bursdagen din var veldig, veldig fin. Vi vil bare hilse til Katrine Håden. Katrine, ja. Katrine Håden på Snapchat. Det som er at vi skulle egentlig hilse henne i går, men så glemte jeg det før jeg dro til det, og så Pia visste jo ikke om det, fordi hun hadde sendt det til meg. Så da... Fail, Gro. Fail! Ja, fy meg. Så vi hilser i dag i hvert fall. Hello! Hello! Men nå skal vi fortsette å gjøre sånn her til Kine kommer. Kine kommer, Kine kommer, Kine kommer! Jeg gleder meg. Det skal bli gøy. For det første så synes jeg det skal bli gøy å ha en sånn dag der vi skal filme masse igjen. Det er lenge siden vi har hatt en av de dagene. Altså før så på søndager så kunne jeg og Gro fort filme liksom 8-9 videoer. Det er lenge siden vi har hatt en sånn dag. Ja. Så, yay! Gro driver og vasker, eller tørker støv opp av skapet, og jeg ville at du skulle vinne. Du må vise den hvordan du må liksom, det er sånn til å dra ut. Du må dra den ut så du får se hva du... Ja, men... Sånn, ja. Tenk jo. Kjekt for oss lave mennesker. Og så kan du gjøre noe. Kult. Så skulle Monica fra Friends vært her, og så hadde hun frika helt ut. Men nå har jeg ryddet plass til stavmikseren min her. Eller den. Ja. Den har sånne fine sorteringsrom. Jeg vet ikke om vi er i shot. Pia, syns vi begge to på kamera? Jeg tror ikke du har... Nei, du må mye lenger ned. Og så må du ta den... Nei, andre veien, for nå er det bare Kine. Litt til. Sånn, ja. Nå er vi på kamera begge to. Yay! Vi sitter og filmer Baby Food Challenge sammen med Kine her. Men så ble kamera, eller kortet ble fullt, og så får vi ikke lov til å ta de her, fordi at Pia har ikke gjemt det vi spiser og spiser. Så vi... Altså, det siste her var ikke godt, altså. Yay! Så hurra! Det er sånn Tussi fra Ole Boom. Ole Boom. Han snakket sånn. Hallo. Jeg er så deprimert. Ha det en bra dag. Guro, du er nesten ikke med. Guro, det henger til meg. I'm not in the picture. Det er ikke så lett å vlogge med skjerp på. Nei, det er ikke så lett å vlogge når man ikke ser. Nei. Vi må legge over ting vi har filmet. Og Guro, det gjemmer seg bak pufferisen, ser det sånn. Men hun gjør stand til neste video. Jeg og Kine sitter her og prøver å komme over godteri vi nettopp måtte spise. Ja. Det var ingen hyggelig opplevelse, men det var kanskje hyggeligere enn barnematen du måtte spise rett før. Absolutt. Kine kommer hit for å filme og kose seg, og hun må bare spise en hel haug med skit. Ja, ja. Sånn er det. Ja da. Sånn er vi da. Men det er moro da. Vi liker å invitere fint folk på finmiddag. På middag. Ja, da, du skal få mat etter hvert år, faktisk. Ja, jeg tviler litt nå, men... Og det er for voksne. Ja. Mat for voksne. Det er viktig å påpeke det i dag, føler jeg. Fordi at det ble litt ikke fullt så lekker mat tidligere her i dag. Den følelsen når du skal ta noe i oppvaskmaskinen, som det står et sånt klistremerke på, som står at det står for dishwasher safe, og du ender opp med dette. Dette er en drikkeflaske som nå har blitt en kunstnerisk tøv. Altså, dishwasher safe, no! Han har bare brettet seg sammen, liksom. Åh, det er jo drikkeflaska mi. I søpla. Vi skal servere noe ordentlig mat til Kine i dag også. Utrolig nok. Og da skal vi smake på den pastaen som vi kjøpte på Home & Cottage. Det var vel første gangen vi var der, var det ikke det, Gro? Jeg tror det. Ja, det her er durum wheat pasta. Hvordan er det med sterk mat, Akine? Liker du det? Vittles. Ja, så en chili i pastasausen er ikke noe for deg. Det er vel ikke så sterk, det. Hvitløka. Det er greit. Kjør på.
Eller skal du ta litt barnemat, Gro? Nei. Jeg tror kanskje det kommer til å ta en stund før Kine tilgir meg for barnemat. Smakinga. Middagen er klar. Guro har mekka sammen middag. Guro, hva er det for noe? Det er pasta med karbonadedeig og intens hvitløkpastasaus. Intens hvitløkspastasaus, faktisk. Smakte det babymat? Ordentlig mat! Mm. Yay! Men litt varmt da. I min nye serie, Norske YouTubers lesevaner. Velkommen til Guro fra Norway Twins. Hallo! Vi har allerede hatt med Pia, så jeg linker den her nede, så dere kan sjekke den ut etterpå. Og så kan dere også gå inn og se på hennes kanal. De er jo noen freshe jenter, for å si det sånn. Finnes det noen bøker du har bestemt deg for at du ikke skal lese? Nei, altså jeg er jo litt sånn at jeg har jo lyst til å gi ting en sjanse. Hva gjør vi? Nei, må man jobbe for føden. Hm? Hva gjør vi? Vi spiser! Kjempegodt! Men det får ikke dere se før på lørdagen. Dere har nødt til å se på videoen på lørdagen, folkens, for at det her var... Og sjokolade hele tunnet. Det, eller så kan dere nå ødelegge den. Tydeligvis det å løfte opp en bok er den her. Vi har tatt inspirasjon fra en oppskrift fra Tanya. Det er ikke liksom helt lik oppskrift, så vi har kalt det puffmash. Så hvis dere har lyst til å se hvordan man lager puffmash, så se på lørdagen, og så synes jeg dere skal prøve å lage det på lørdagen også. Se på videoen tidlig på dagen, og så går dere ut i butikken, kjøper det dere trenger, lager det, og så sender dere et bilde. For hallo! Er... grunnen til at jeg er med i videoene til Norway Twins, altså. Gine bare, når skal vi filme neste matlagingsvideo? Fordi vi har jo... Jeg gikk liksom fra barnemat til rar godteri til middag i stad. Og så topper vi det hele med der! Det er bedre enn barnemat i hvert fall. Ja. 7 minutter! Oi. 7 videoer filmet var det jeg prøvde å si da, men det er ikke så lett alltid. Nå er klokka 10:55. Kine skal hjem, Kine skal på jobb i morgen. Jeg og Guro skal nå filme en video til, og det er den som skal ut i morgen. Vi har helt spacet, for vi ble utfordret av en som heter Jenny. Var det det hun het? Se, nå har jeg helt spacet på det nå. Ja, Jenny heter hun. Skal vi se, hun heter... Jenny Ødegård Gangsø, og hun utfordret meg og Guro til en sånn 15 spørsmål tag ting for en stund siden, som jeg og Guro bare har helt glemt å gjøre, så vi skal filme den nå og legge ut den i morgen. Og så på lørdagen så kommer første videoen med Kine. Vi skal prøve nå å liksom på en måte fordele disse videoene vi har filmet med Kine litt, så det på en måte blir ikke Kine-uke neste uke. Fordi at vi vil gjerne liksom fordele det litt, men det kommer i hvert fall en video til med Kine mens jeg og Guro er på roadtrip. Så nå skal vi da si good night Kine. Tusen takk for at du kom, og tusen takk for at du var med å filme. Ja, det kan jeg si til dere også, for dere kommer jo på min kanal også. Ja, det er moro å ha en som man kan filme med. Det var veldig gøy. Ja, vi må ha flere sånne kvelder. Absolutt. Yes. Så da sier vi ha det til Kine, og så får dere like den vloggen her siden Kine er med. Og så ses vi sikkert litt senere for en avslutning fra oss. Da sier vi natta, sånn at Guro kan dra og sove hos deg. For en utrolig koselig dag. Det har vært veldig koselig. Vi har vært sammen med Mari og Maria, og så har vi fått filmet 7 videoer sammen med Kine. Dette var utrolig effektivt. Rekord. Og utrolig bra. Så nå skal jeg sette meg ned og bare redigere litt. Altså, bare litt. Ja, du skal jo ikke redigere alle 7 i dag. Neida, da kommer jeg ikke til å legge meg før i morgen kveld. Men i hvert fall, vi sier takk for i dag, og så ses vi i morgen også, vi. Not that.